Når jeg tenker tilbake på fjernsynstilbudet til NRK den gangen jeg var lita jente, så er det to programserier jeg særlig kommer på. Det ene var jo da Barn-TV, og særlig disse programmene med Pernille og Mr. Nelson, de har satt seg fast. Den andre programserien jeg kommer på er jo selvfølgelig Detektimen. Den første Detektimen jeg kommer på var Helgenen. Og en periode så var det vel også en slags veksling mellom Helgenen og Perry Mason. Jeg krøyp oppi den digre hjørnesofaen vi hadde hjemme, og da hadde jeg ei svær pute foran meg, og hver gang det virkelig blei skummelt på Detektimen, så husker jeg mor sa, nå må du ta puta, Anne, nå må du ta puta. I 1984 så jeg fremdeles på Detektimen. Da gikk det en serie som het Spyship. Den handla om en britisk fiskebåt som forsvant utafor norskekysten. Egentlig så var dette en BBC-produksjon, men det var flere norske, kjente norske skuespillere med i denne serien. Blant andre Toralf Maurstad, Ellen Horn, Bjørn Sundquist. Det jeg husker aller best fra Spyship, det er kjenningsmelodien. Det må ha vært første gangen jeg hørte den fantastiske sangeren June Tabor. Hun sang denne kjenningsmelodien som jeg kaller A Cold Wind. I mange, mange år så trodde jeg at dette var ei britisk tradisjonsvise. Så viser det seg at den er jo laga av en Harvey, het han Richard Harvey. Han var en multi-instrumentalist og en låtskriver som jobba innenfor veldig mange forskjellige sjangre, men hadde en særlig forkjærlighet for å lage musikk til TV og til film. Jeg kom på denne sangen A Cold Wind for et par år siden. Da var Per Espen og jeg på Røst, og det var ingen tilfeldig reise. Jeg hadde, som mange andre på min alder, fått en lidenskap for slektsgranskning, og hadde funnet ut at jeg hadde flere generasjoner bak meg på Røst. Blant de menneskene jeg da har støtt på, er Johanna Fredrikke. Hun var min tipptippoldemor. Hun var gift fire ganger, og hun var enke fire ganger før hun fylte 40 år. Det var litt spesielt å stå på den gamle kirkegården på Røst og kikke utover havet, og samtidig tenke på at alle disse ektemennene til Johanna Fredrikke, de forsvant på havet. På Røsthavet, på Lofothavet. Det var da jeg kom til å tenke på denne sangen A Cold Wind. A cold wind blew over the sea. A cold hand reached out into the icy sea. And they took good men, good fishermen, from their wives and family. Now there's sorrow, grief, there's anger in the town, from this hollow mystery. Remember, the good men of the great storm, the fishermen who went to sea to fight the secret war. A cold wind blew over the sea, a cold hand reached
reached out into the icy sea, and I took good men, good fishermen, from their wives and family. Now there's sorrow, grief, there's anger in the town from this hollow mystery.